President, la meg få starte med å gi honnør til interpellanten som tar opp dette temaet. Ikke bare for at temaet i seg selv er veldig viktig, men interpellanten er jo en av de ganske få representantene i Stortinget som faktisk både interesserer seg veldig sterkt for temaet, men som også tar opp spørsmål knyttet til Frihandelsforbundet EFTA. EFTA er jo vår europeiske forankring, som gjennom EØS-avtalen sikrer oss adgang til EUs indre marked. Og flere av de som har uttalt seg i dagens debatt har jo understreket at her er andre organisasjoner, forbund som faktisk er drivkrefter på dette området som interpellanten er opptatt av, og som han stiller spørsmål om i dag. Det har jo de siste årene også vært en del debatt knyttet til EFTAs frihandelsavtaler, særlig knyttet til balansen mellom EFTA inngåtte avtaler og bilaterale avtaler og de krav som EFTA-siden stiller i sånne forhandlinger. Det er derfor fortjenstfullt at interpellanten gir oss en mulighet til å diskutere disse spørsmålene også i Stortinget, fordi at det foregår relativt sjelden. Statsråden minte jo også om EFTAs ministermøte. Jeg går ut fra det samme han var til stede på i Reykjavik, som nådde en slags politisk enighet om at miljø- og arbeidstagerrettigheter i fremtiden skal inkluderes i frihandelsavtaler. Jeg deler også interpellantens interesse for hvordan det går med dette arbeidet i praksis. De siste årene frihandelsforhandlinger i EFTA-rammen har vært vel demonstrert både i at EFTA gir en viss forhandlingstyngde, men også at EFTA-landene ikke alltid deler de samme prioriteringer og de samme interessene. Både representanten Gullvåg og Rytman var jo inne på frihandelsavtalen, eller mangel på ratifisering i forhold til Colombia. Og jeg tror det er all grunn til å understreke at vi har ventet på denne siden i 2008. Og av en eller annen grunn så har denne vært holdt tilbake på grunn av sterk kritikk fra ulike organisasjoner og også fra fagbevegelsen. Jeg tror, som også representanten Rytman understreker, så vil en ratifisering være til gjensidig fordel både for Norge og Colombia, om vi får denne avtalen ratifisert. Høyre støtter selvfølgelig frihandel fordi det bidrar til økonomisk vekst og utvikling. Åpne landegrenser, demokrati er veien til suksess for enhver nasjon, og dette må vi aldri glemme. Vi ser behovet for at frihandelsavtaler som Norge inngår selvfølgelig skal være knyttet til de alminnelige menneskerettigheter, og nå også, som andre påpeker, knyttet rundt miljøbeskyttelse. Begrensing av et lands handlefrihet, særlig friheten til vilkår å stenge handelspartnere ute fra sitt marked og til å vilkårlig gi utenlandske aktører dårligere vilkår, er faktisk noe av det mest sentrale i frihandelsavtaler. Får ikke våre bedrifter stabile og forutsigbare markedsadgang, vil det bli mindre attraktivt å handle. Blir det mindre attraktivt å handle, blir det også mindre vekst og mindre utvikling. Men det må ikke være sånn at vi skal ha én standard for våre kanaler gjennom Frihandelsforbundet EFTA, så skal vi ha en annen standard når det gjelder bilaterale avtaler. Og det som representanten Gullvåg var inne på, at det kanskje ikke er så enkelt når vi skal forholde oss til den stormakt som har den største veksten i internasjonal handel i dag, Kina, også i forhold til Norge, gjensidige forhold til Norge. Vi kan ikke ha en dobbelt standard i dette politiske arbeid fra norsk side. Og det er helt korrekt, og det skal vi være åpne på, at vi må understreke at dette ikke er enkelt. Det må være arbeidstagerrettigheter, miljøstandard, valutastandard osv. som gjør at vi ikke at arbeidstagere i det ene land kommer ut i en helt annen disfavør i forhold til andre land. Og det er veldig fint at begrepet miljøstandard er med i dette bildet. Og vi ser når EU er opptatt av karbonlekkasje, så handler det faktisk også om at vi må ha trafikkregler innenfor handel og vilkår som gjør at disse kan oppleves likt over landegrenser.
noe annet, og hvis de opptrer på en annen måte, så setter vi faktisk en dobbelt standard, og det går ut fra at det er ingen som ønsker i denne debatten. Takk.